Hæ? Jeg vil hoppe ut. Ja, du skal bare hoppe ut og være fet. Ah! Nei! Jævlig tarmt, det er Yo, Peter, yo. You're in my shot, but you got such a beautiful face, so it doesn't matter. Blast. Blast. En støkk Moya Kleveland som kjøres for her. Det er litt akkurat, da. Ja, det er akkurat det.